Når det skjer en ulykke, eller noen plutselig blir alvorlig syke, ringer du 113 for å få øyeblikkelig hjelp. Rask varsling bidrar til å redde liv. Vurder alltid egen sikkerhet og sikre deretter skadestedet. Se så etter tegn til liv. Sjekk først om personen våken. Rist lett i skuldrene og rop «Hei, du våken?» Hvis personen ikke reagerer, rop om hjelp for å varsle andre. Lytt etter pust ved å trekke kjeven frem og bøye hodet bakover. Legg kinnet ditt rett over personens munn mens du ser om brystet hever og senker seg. Se, lytt og kjenn etter normal pust i 10 sekunder. Gispende lyder ikke normal pust. Om personen ikke puster normalt, kan det være hjertestans. Sett mobilen på høyttaler så du lettere kan motta hjelp og veiledning. Start med 30 brystkompresjoner. Pass på at personen ligger på et hardt underlag. Plasser hendene oppå hverandre, midt mellom brystvortene. Trykk loddrett ned, ca. 5-6 cm, med en takt på 100 per minutt. Bruk stive armer, og slipp helt opp for hver gang. 113 hjelper deg med å holde riktig tempo. Gi så 2 innblåsninger. Sikre frie luftveier ved å bøye personens hode bakover og løfte haken opp. Hold for personens nese og la din munn dekke personens munn. Gi 2 innblåsninger på ca. 1 sekund hver. Om du ikke får til innblåsning, gi kun kompresjoner uten opphold. Fortsett med 32 til ambulansen kommer, eller du ser sikre tegn til liv. Hvis personen bevisstløs og puster greit, se, lytt og kjenn etter pust, så du vet at pusten fortsetter å være normal. Bevisstløse personer med normal pust skal legges i sideleie. Det viktigste prinsippet at personen skal ligge på siden, med hodet bøyd bakover, uten å rulle over på ryggen eller magen. Juster hodet slik at luftveien fri. Fortsett å overvåke pusten og sørg for å holde personen varm. Vær til stede for den som rammet, og aksepter ulike reaksjoner. Det kan oppleves voldsomt å være skadd. 113 hjelper deg med å finne ut hvordan du skal forholde deg til den skadde, mens du venter på medisinsk hjelp.